God dag igjen. Klokka er passert 3:30. Vi var oppe litt før 3. Det er 17. mai. Nasjonaldagen vår. 4 grader i lufta, så det er ikke noe stor temperatur. Vi er på vei på Aukra Bolten for å ta et bilde. Det har jeg for så vidt gjort noen ganger før. Men i dag har jeg en plan, så jeg har spekulert på lenge. Å ta bildet av soloppgangen fra Aukra Bolten. Så da skal da sola komme opp rett over Skarsettind. Når den står nede i gropa der. Så da, får vi se om det stemmer det når jeg ser på dataen på Google Maps og Fotofils. Men jeg har litt sikkert å gå igjen enda. Og sola står opp 4:30, litt før 4:30. Så jeg var litt forsinket på grunn av fjellet, så jeg var litt tid på meg. Så får vi se. Da er jeg kommet frem til stien ned til Aukra Bolten. Det går an å gå videre opp til Ørnehaugen her. Kanskje jeg skal gjøre det etterpå. Men jeg skal nå videre ned til Bolten. Og se om sola snikker opp i dag. Det er stygt redd for at vi er her. Hvis ikke så blir jeg skuffet. Så er det godt på trakk her nå, så det er noen som bor her før. Jeg tror jeg tok bildet av stand for første gang i 2017, eller hva, hvis det ikke fall. Så begynner jeg å bli her i siden. Det er en god del folk som bor her siden. Så det er litt svese. Ser med fin utsikt ut mot fjellet på fastlandet. Kjem sola opp bort her etter hvert. Går sikkert dette kold. Den har vært trist. Da jeg kommer frem. Nede hål også. Stenen ligger inne også. Vi får se. Jeg ligger. Vekk opp kameraet litt. Så da er det planen at sola skal snikes opp mellom her. Litt spent på om det går da, men det blir slik som jeg har tenkt. Men nå er jeg inne her, så får jeg bare prøve. Da er klokka passert 4:30. Sola er steget opp fra horisonten.
Men snart så kommer hun hit her. Gjort klart kameraet her. Så da blir det spennende å se om ting klaffer så i håpet på her. Det er ikke sikkert. For det er ikke så får det stor margin. At sola skal vises akkurat mellom her. Men, det får vi se. Nå kommer sola. Aldri før en soloppgang har vært så spennende. Liten grann til nå, så er sola inne i åpninga. Da tror jeg det blir rett og slett ganske støft. Da fikk jeg bilder til soloppgang fra Aukravolten. Sola kom opp slik hun skulle. Om bildet har vært bra, det får vise seg når jeg kommer på dataen. Det får dere se nå snart. Men først så skal jeg en tur opp på Ørnehaugen. Ta meg en kopp kaffe og kanskje en brødskive. Så blir det 17. mai. Hei hei!